Her kommer det med en gammel kjelke og et helt ubrukt plastbrett. Hva skal skje? Ja, nå skal du se, det kan bli moro da. Det blir jo vinterens høydepunkt. Ja, det var dårlig. Dette er småbruket Høvda. Opphavlig en husmannsplass, 750 meter over havet. En plass som en tysk mann og en norsk kvinne gjorde til heim for seg og sine. Høvda ligger i Valdres, en mils veg sør for Beitostølen. Ja, her går det unna, Ja, det med skal være liv og sikkert. lyst. Hva slags påfunn er dette? Nei, det begynte jo for mange år siden, når vi skulle finne på noe alternativ nyttårsfeiring, rett og slett. Og i stedet for å bare sitte og pjoltre og drikke og skravle, så var det om å gjøre å finne på noe aktivitet. Så det var utgangspunktet. Ja. Og så er det jo fryktelig moro akkurat da, og jeg synes det var veldig moro å få med bygdefolket. Fordi at det tross alt så en gjeng er en nyttårsaften, og en annen gjeng er jo bygde da, så da la meg i postkassa alle sjekke invitasjon i alle Så det postkasser. har sånne akekvelder med i visse mellomrom? Ja, det blir dessverre bare kort og en gang i året dette da. Men det blir bra oppslutning stort Ja, sett. det er jo det. Ja, det er moro. Er det tegn på at dette er grend med godt samhold? Ja, det tror jeg Det får bestemt. vi jo ta og tro, ja. Etter at folk i grenda har rent den 700 meter lange gardsvegen noen ganger, er det godt å ha noe å varme seg på når marskvelden legges. Det var Mai og Kåre sine. Hva var det for de der små? Bra Christmas. Ja. Men det er ikke noe i... Slike kvelder byr ikke bare på leik og glede. Det skaper samhold og en kjensle av å vite hvor en hører til. Inger Norun og Rainer Solhaug heter de, etter at Rainer tok etternavnet til kona si. Jeg kommer opprinnelig fra Sør-Tyskland, Stuttgart, og kom hit i 78, og bestemte meg da, egentlig på forhånd så var det klart at det blir bare en vei hjemmet, det blir hit. Rainer har en allsidig yrkesbakgrunn. Han begynte som tekstilingeniør, helt fram som landskapsgartner og musikklærer. Nå er han trearbeider. Men før det kom han i kontakt med en norsk jente som førte han til Valdres, og gjennom henne trefte han Inger Norun. I motsetning til han har hun holdt seg til ett fag hele tida, sølvsmedkunsten, som står sterkt i Valdres. Alt som 15-åring begynte hun i en sølvsmie, og etter å ha vært innom 2 andre opprettet hun sin egen. Og da de 2 fant hverandre, var det å gå på leiting etter en stad der de kunne bygge seg en heim. Vi var jo veldig fascinert av slike gamle tun rundt omkring, og så nok veldig for oss at vi kunne finne vår stil, da. Ikke at det var lagt opp for andre. Men vi visste jo ikke om dette her før plutselig noen fortalte at dette her var til salgs, da. Så når vi kom hit, så da bare sa vi, dette skal bli vårt. Rainer er en mann som hanterer øks og sag på beste vis, og etter mer enn 30 års arbeid har han og Inger Norun skapt et idyllisk gardsstund. Men det så ikke slik ut da 2 unge mennesker kom baskende opp etter lia for å ta over et par falleferdige hus som hadde stått tomme i 20 år. Det var kun gamle husmannstogen og stabboer og låve. Plassen var ganske mye pregt og forfall, og ting hadde jo ikke gått så veldig bra i løpet av året, der dette sto omtrent tomt da. Huset var naturen var et annet, og hvordan var møtet med naturen i Valdres for en mann som kom fra et tysk storbymiljø? Ja, det var stedt. Det var god plass rundt den.
Det var preget av mye mer personlig frihet og anledning til å realisere ting som du kanskje har gått og drømt om. Utsikt og frisk og klar og god luft. Så er det muligheten med å kunne direkte fra arbeidsplassen sin og kunne gå ut og ta seg skogsturer, ta en sykkeltur i landskapet, eller ta med seg hundedyr. Men det valgte altså en husmannsplass. Var det viktig for dere at det ble en husmannsplass? Det er nok mange ganger jeg tenker på deg, ja. For det er nok, når man leser bygdeboken, så har det vært ganske tøft å være her. Men først på 1900-tallet, da var det en som visstnok gjorde det veldig godt oppe her, da, for han var skomaker, og så fant han seg en kjæring som var strikkerske, og de var visst veldig ettertraktet, de kløten og skoten som de laget, da. Og etter der at med så kom det en skomaker til. Så slik sett så hadde det jo vært veldig, veldig moro å kunne drive med håndverk. Så helt jo det livet i håndverkstradisjonen. Ja. Ja. Det var en vegløs husmannsplass de kom til. Og noe av det første de tok fatt på, var å bygge gardsveg. De rydde skog og laga trasé, de borra i berget og skaut seg veg, de grøfta og drenerte og fylte på med stein, de grusa og planerte. I dette arbeidet ble Rainer kjent med noe han aldri hadde visst om tidligere. God, gammeldags dugnadsånd. Nedan til bygda så kom det rullende oppover traktorlass etter traktorlass og en gammel lastebil, og alt dette her kom i kø oppover mot Høvda, fra Grostaket ned i dalen. Og var det ved en 2-3-tida kanskje, så var hele veien ferdig grosa. Og raka. Så det så ut som motorvei alt sammen, og så etter masse slit og greier så var liksom veien fiks ferdig i løpet av no time. Så jeg bare sto der og græt. Og det gjør jeg nesten den dag i dag. Det var så enorm opplevelse. Det som var egentlig det som var så veldig spesielt med det også, det var jo at bygdafolk trodde jo ikke på at dette skulle gå an, at vi skulle klare oss. Så da gjorde jo det mot sin egen overbevisning, i tillegg til alt sammen. Det var fullstendig uforståelig for meg. I tida med bygging av veg og hus kom også 2 gutter til verden. Nå er de voksne, og for lenge siden flågne fra reiret. I stedet har Rainer fått andre små å stelle pent med. Et suffisant foringshus, må jeg si. Ja. Beslag til og med. Ja. Her var det besøk både til Ikon og mor og diverse andre som skal inn der og finne seg mat. Og til slutt så gnog det høl i hjørneten og inn i trevirket, så jeg måtte lage beslag. Sa du mor? Ja. Inne på terrassen? Ja da. Vi bor midt i skogen her, så det er helt normalt at det er diverse dyr rundt omkring her. Ja, har du andre ville skapninger på besøk også? Ja, det er jo røv da. Blant annet som lusker rundt og tar en og annen høne innimellom. Skjer det? Ja, det skjer. Det er jo litt trist da. Men stort sett går det greit. Etter hvert som gamle gardshus ble sett i stand og nye kom opp, tok Inger Norunn det ene i bruk som sølvsmie. I dag har hun jamvel 2 andre kvinner tilsette. Det er smykke og bunadssølv det går i for det aller meste. Men iblant får sølvsmia også større oppdrag, som å lage ei brurekrone. Er det lett å livnære seg som sølvsmed? Altså jeg kjenner jo veldig mange som ikke har fått det til å gjøre, dessverre det.
Og så at vi har fått det til har vært litt sånn flaks hvor folk har kanskje kommet til oss med, da, som vi kunne jobbe med. Nå har jeg 2 stykker med meg, ei i cirka hel stilling og ei i halv stilling. Det gir jo godt på veldig mange måter, både det sosiale og det er klart i det jeg kjenner mange flere da. Der var du ferdig med den rekka. Ja. Og dette skal bli Dette skal bli 5 roseknapper, en bunadsknapp, mye brukt i Valdres og andre plasser. Og det sier ei dame som slettes ikke har vært sølvsmed alltid. Å nei, jeg har jo alltid vært interessert i håndverk, men jeg kom til Valdres for å jobbe på en økologisk landbruk, skall. Og det var jo slik jeg også møtte Rainer og Inger Norun gjennom det økologiske landbruksmiljøet i Valdres. Det var nå litt av et utstyr. Du hadde til og med en spiker der borte. Ja, det er alt sammen hjemmelaget. Det er spiker og filer som vi bruker for å lage mønstre. Det gjelder å være oppfinnsom. Ja, det er det. Du er opphavlig fra Tyskland, du også. Ja. Og er egentlig keramiker. Hvordan blir en tysk keramiker sølvsmed oppe på en husmannsplass i Valdres? Ja, det var tilfeldig. Jeg var permittert på det keramikkverkstedet jeg jobbet der. Og så, ja, var det Inger Norun som hadde behov for hjelp. Her går ikke bare i sølv, men også i ull og skinn. Hvorfor det? Men nå har vi jo hatt sau i ganske mange år, da. Så det er jo klart at da får du noe skinnfell, og da blir det jo også laget til noe ut ifra det. Og det er jo veldig mye fint du kan lage, så det er vel hovedsakelig det som gjorde at det ble en god del skinn. Det er så mye fint å lage i ull at du til og med fikk et ekstra ærefullt oppdrag for et par år siden. Ja. Da var det var på denne tiden på året at jeg kom og lurte på om jeg kunne lage til gave til kongen og dronningen, og da jeg var på besøk her i Valdres, fra Valdreskommunuten da. Og da, sammen med blant annet ordføreren, så var det til at jeg skulle lage en skinnfell med 4 skinn i, og så var det kniv og en brosje. I utstillingslokalet finnes det også en del boller og fat. Og de er selvsagt formet av Rainer, som har sin egen snekkerverkstad. Men selv om han har dreiet dem, så er de skeive og skakke, og har dermed fått en dom av elde. Årsaken til at ikke den er bein lenger, det er egentlig ikke jeg som kan for det. Det er rett og slett at denne her blir dreia, mens emnet, tristykket, er helt vått. Og så begynner det å skje ting under tørkingen. Et annet produkt, som han er sammen med Inger Norun om å lage, blir til på denne måten. Da er Rainer ferdig med sin del av prosessen, og stafetten går videre til hun som steller med ull og pelsverk. Det er altså en sau, eller et lam, som er i ferd med å vekse fram. Et gyngelam.
Enda et uforklarlig produkt. Ja. Jeg skulle til å si det var i vassrenne, men Ja, enda et godt forslag. du syns det, ja? Ja, men Ja, hva er det det er da? nok langt derifra. Jeg synes du skulle vente til sommeren og komme etter, så kan du se på den. Og kanskje høre på den. Tungt, ja. Ja, denne der. Det er en svær luftsøyle som skal svinge. Det let i alle fall mandig. Ja. Og har et mandig navn også, Ja. som du har konstruert. Ja, nei, det ser ut som en didgeridoo. Fungerer også som en didgeridoo. Men jeg kaller det for pesalyrk. For du blir ganske pesen av å blåse i dette. I hvert fall når det blir så digert som dette, så sliter den fortsatt litt med å holde ting i gang rundt. Ja. I Australia, der en didgeridooen kommer ifra, er det insekt, termitter, som holder ut stokken. Men på høvda er det Rainer. Nå har han jamvel laget seg en bandkrakk til å lette arbeidet. Diameteren på hålet og lengda på stokken er avgjørende for hvordan lyden skal bli, og Rainer kan kappe lengda til han finner en bestemt toneart. Dermed kan han også spille sammen med andre musikere. Mest lager han instrumenter til eget bruk og for moro skyld, men det hender også at han selger noen eksemplar. Tunet med alle sine hus er blitt til litt etter litt, uten at alt var gjennomtenkt på førehånd, sier de. Og det aller meste er gamle hus som var i forfall, og som de har kjøpt av folk på bygda. Det dukket jo opp, enten vi så det når vi var inne vegs, eller var noen annonser, eller det var, ja, plutselig så fikk jeg beskjed om at man måtte sjekke opp det der. Og ja, veldig ofte så var det hun som var motoren bak å få Var du hit som noe dro hus. tak i huset? Ja, jeg som greide meg til det. Var det du som var finansminister også, eller? Ja. Måtte du betale mye for å se forskjellige huset? Nei, det var veldig lite. Veldig lite. Ja, man har vært veldig heldige der, altså. Ja. Jeg vet, i ett tilfelle så bar det pengene i espan til og med. Ja, det var når jeg hadde en drøm om å få kjøpt meg en vev en gang, så jeg drev og sparet 10-kroninger, men det ble jo aldri en vev da. Men så fikk jeg tak i det som skulle bli verkstedet mitt, og da kunne jeg betale med et spann med 10-kroninger, ja. Det var greit. Det var veldig ålreit. Det er vanskelig å gå i detalj, men i korte trekk historien bak noen av husene. Sølvsmia, den kom fra Garstad gard i Vesterslide. Så såges nødt til å ta ned låven som sto her, og redda det som gikk an å redde inni der. Sikringsskap på veggen som er blitt kamuflert på en framifrå måte. Takk. Flere hus. Der er moro. Ja, det var først det. Og det var i Audal. Der all det mekaniske skal stilles og ordnes og rulles. Og som har fått et helt spesielt navn. Ja, det navnet det kommer fra den tida der guttene var i den mopedalderen, så moped og skruing og mekking, det var liksom hellig. Og det var jo virka som om når han kunne få lov å drive med det, så var han omtrentlig samme som å vri seg mot Mekka og bli borte for resten av verden. Da. Så derfor så heter det bygget i dag også Mekka. Derifra kom da også det som er kundeutedoen vår i dag. Det var veldig innviklet, for det var et gammelt grisefjøs som var egentlig alt ødelagt. Og et eldhus har det, der bakste kona iblant tar inn også.
Ja da, eldhus kombinert med badstue, og det var første etasjen av stabburet som sto her. Bustadhuset er det eneste som er bygd fra nyo, av tømmer som Rainer fikk hogge hos en sambygding. Da jeg var ferdig med hogsten, og huset hadde faktisk begynt å reise seg her etter kort, så skulle jeg endelig få betalt for meg, da. Men det var altså da ikke mulig. Jeg fikk ikke lov å betale. Du fikk alt tømmeret til huset gratis? Ja. Vi kan ikke gå gjennom riktig alle husene, da blir vi ikke ferdige. Men ett skiller seg ut. Et knøttlite hus, en minigamme kan du vel kalle det. Nærmest bryllupsnatt, som Å ja, har foregått den. Så når du kommer i det romantiske hjørnet, da inviterer du og Inger Norun opp i Ja, nå var det den ikke første det gamma. bryllup, da. Det var andre som prøvde den. Da. Ja, vel. Vi har faktisk ikke overnatta der, men Jeg har nok ligget der, men, Jo, men ingen ikke i har lag, da. ligget der, men ikke i lag, nei. Så det har vært brudesuite i alle fall. Ja da, ja da. Selvsagt har de dyr, slik en gard skal ha. Både selskapsdyr og dyr som kan gi deg mat. Oi, så mange. Vesle Enja tek mer enn gjerne turen til hønsegarden når hun er på besøk hos bestemor og bestefar. 10 av de som er her nå, det har rett og slett vært burhøns, utrangerte burhøns som vi fikk, som var 80 uker gamle. Og som da var tydelig preget av at de hadde virkelig hatt det trangt, så jeg var usikker på om de kom til å overleve i det hele taket her de kom, men nå legger de, siden vi fikk dem, så har de lagt så å si 1 egg til hver eneste dag. Så kan ikke skjønne annet enn det er noe av det likeste jeg har gjort med å få skaffet meg høn nå. Og ekstra kjekt er det vel når du kan være i hønsegarden i lag med barnebarnet. Det er nok veldig moro. Både hun og jeg setter veldig pris på det. Hva har det å si for et barn å få nærkontakt med dyr og fugler, tror du? Altså, det er jo veldig viktig at unger forstår hvor ting kommer ifra. Det er jeg helt sikker på. For vi har jo hatt faktisk folk som har vært her og sett meg take ut egg ut over hønsegarden og skjønner ikke at det går an å bare ta det med inn og koke det og bruke det som mat. At det ikke dyter gjennom et eller annet fabrikkgreie først. Så det, slik sett så er det nok, tror jeg, ganske viktig, ja. Ja, det er nok mange små som skulle hatt det som Enja. Likevel vet både hun og bestefar at borti skogen lurer farene, for her lusker reven. Jeg har jo en del sånne triks da, som jeg prøver å gjennomføre host og barn. Og det går veldig ut på å bruke rovdyras egne luftesanser og slik, for å skremme deg på en måte litt vekk da. Og hørsel ikke minst. Det ene er jo da at vi har gått en radio i mathuset nedi her, slik at det blir stadig lyd rundt soveplassen, særlig i lammetida da. Og så har vi jo da hundedyr i vårt, og det blir børster, og der er det jo veldig mye hundehår som lufter kraftig da. Og så pleier jeg å lage slike døtter, binde i sammen, og henge dem på gjerdet slik som en som henger ned i det. Og den lufta vil jo være ganske lenge fremover, så hvis du da har en ring med slike døtter rundt plassen, så vil nok det være med å skremme vekk gaupe og andre dyr som er litt verre å få. Også, ja. Ja. Så det, og ikke minst så er det hver gang jeg er nede på plassen her, så er det jo det mest naturlige en driver med. Det er egentlig å pisse i koe hjørnet. Til koedag så velger jeg hjørnet og så markerer på den måten at det er jeg som er sjefen. Du markerer revir, du. Tror det er ikke dumt. Og dette virker? Ja, jeg tror det. Vi har ikke hatt gaupebesøk blant annet, og det er den vi frykter mest. Ja. Tinka er jo enormt viktig. Det gjør jo alle dyr skeptisk. Men det som er viktigst for oss med Tinka, det er at hun holder under elgen. Ja, det har mer fredelige skapninger også. Elg. Ja. Går så jeg en harepus her. Og det er ganske heftig, altså, for at når vi måtte bytte hund, for at den siste hunden var for gammel, så gikk det bare noen få uker, og så sto elgen midt på gårdsplassen, midt i hagen, og
kanin og hare der var rundt omkring her, og da kan du glemme all hagebruk. Grønnsakhagen er frodig, sjøl om han ligger 750 meter over havet, og den går både Inger Norund og Rainer opp i. Det er jo mannen min som driver mest med komposten og dette der, og så er det jeg som driver med akkurat her i hagen, da, jordet og såing og slik, ja. Og her er det alle tenkelige sorter. Ja, det er jo ikke alle tenkelige, da. Det er mange man kunne ha tenkt seg hatt, men Ja, men det er stort mangfold her, kan vi slå Ja da, fast. det er Og i det. tillegg så har de jo potetåker på en annen stad, ja. og der er det tid for å hyppe eller å ale poteten. Ja. Men det har ikke hest. Nei, hest har vi ikke. Det er nok alt for lite til det. Hva er tanken bak? Er det å være selvforsynte? Ja, absolutt. Være selvforsynte og prøve å ja, vite hva man på en måte hva har mye av, som man kan ete mye av. Og så er det jo en annen smak på det, da. Jeg syns jo det. En gang iblant dukker det opp grupper med turister som har tenkt seg til Høvda. Og kommer de med buss, så må de over i et annet framkomstmiddel når de tar fatt på gardsvegen. Det gjør ikke turen mindre underholdende. Februar og det som har du noe slikt tenkt på? Dagene er fylt av gjæremål, i alle fall i den lyse tid av året. Men en gang iblant kopler de ut og nyt sommerkvelden og Valdresnaturen i fulle drag. Men du er ikke ferdig med å drømme? Valgte det rett plass? Jeg har i hvert fall aldri lengta etter noen andre plasser i mitt liv, og jeg har liksom som utsagn at hvis alle hadde hatt det halvparten så godt som det vi har det, så er det ingen som behøvde å klage lenger.